Maren? Jeg har en veldig dårlig nyhet. Frøken Hjort er dessverre blitt syk. Så, så, så. Det er ingen grunn til panikk. Fordi at jeg har nemlig fått tak i en vikarlærerinne. Det er frøken Besleberg. Dere får bare oppføre dere pent, sånn som dere sikkert pleier å gjøre. Ja, det er ingen spørsmål. Ja, Fredrik? Når er frøken gjort opp, ikke? Vi satser på i neste uke. Skjønt i hennes alder, så vet man jo aldri. Så la oss heller si at vi får se hva som skjer. Frøken Besleberg. Plassen er din. Takk. Bare kall meg for Ulla, da. Er ikke naturen oppløftende? Sola og snøen i trea nå. Skal vi ta en utetime? Ja! Har du ikke lyst til det? Ja! Ja! Men frøken Hjort ga oss en oppgave i kjemitid i dag. Får ikke du gå gjennom den? Bjørn. Jeg er ikke en koala. Hvorfor har frøken gjort sin oppgave? For å glemme ting. Du, det er så kjent bare tre. Kom igjen, lille bjørn. Koala, de elsker å kjenne på trær. Det gir dem ro. Derfor så elsker de å klemme på hverandre. Du har ikke hånden kamerlig, Erik. Ikke brille heller. Oppgaven kan vi alltid se i morgen. Nå er vi i Hva var det tannlegen sa da, da? At de måtte ha på tannreguleringen.
Du må puste med magen, Mesla, ellers blir du bare dårlig. Husk på, du kan jo svime av. I 3 år. Der slapp dere ut Benedikte og Jon sine indre troll sammen. Og dem var det blitt så stor, var de vel? Ja, gutten min. Som klassens tilleggselev, så vil jeg få informere at vi faktisk har en undervisningsplan følge. Og nå står det kjemi for tur. Kjemi? Men... Det er akkurat det jeg vil frem til. Ja, gode molekyler og dårlige molekyler. Har jeg tøyset bort krittet mitt nå igjen, da? Du kan notere, eller du? Våre indre troll er ulykkens disipler som forkynner fryktens urkraft, smerte. Og smerte, ja, det kan komme fra hvor som helst. Ifra tannreguleringen din, eller fra brillene til Jon. Fra en uskyldig spøk til... En liten kommentar. Hele tiden så ligger trollet der og lurer. Men det er da vi må lære oss å lukke trollet ut i lyset og gråte ut smerten. Sånn at vi kan høre at det sier puff! Og snipp snapp snute så. Så er sorgen ute. Egenrådig, grovt og vedvarende forsøk på å ødelegge skolens system og funksjon. Fredrik, du er 12 år. 11? Du er 11 år. Frøken Veslebergs... Metoder er kanskje litt annerledes enn frøken Hjorts. Hun gikk ikke gjennom oppgaven. Hun ignorerer totalt undervisningsplanen. Man vil nok kanskje si at frøken Besleberg ikke representerer noe annet enn et friskt pust. Og at vi alle sammen har gått av litt gjennomtrekk fra tid til gang. Fredrik. Du er økonomiansvarlig for skolemelkordningen. Du er flink i... Du er meget flink i fagene dine. Og på nesten 5 år har ikke du hatt et eneste fravær. Men jeg har vært her i 25 år. Du kan stole på meg. Vi kan alle sammen... Ha noen ting å lære av frøken Besleberg. Og frøken Hjort er nok på plass igjen. I løpet av uken. Det er så dumt at du drar i morgen, Ulla. Jeg skulle ønske det var mandag igjen. Det går så bra, dere klarer dere selv nå. Dere er sterk. Hvem skulle ha trodd at jeg skulle klare å drive ut alle de små trollene deres på bare 4 korte dager? Ikke alles. Ikke Fredriks. Han skal det, digge trollen. Jeg har alldeles ikke. Så sa barn. Så klart har Fredrik et indre troll. Vi har det alle, det. Det er ingenting å være flau over. Og nå
Nå så skal vi slippe ut det. Du må glede deg til i morgen, for da skal trollet ut. Du her? Hva som bringer deg her i går? En til meg? Du, det det snilleste noen gang. Du, jeg insisterer, Tide. Hvorfor ikke? Du et barn, du elsker drops. Så jeg spiser bare drops på lørdag, da. Så jeg har min plikt til å si fra til rektor. Ulla er sikkert blitt syk. Syk? Blitt syk? Har Ulla blitt syk? Hæ? Det er syk! Ulla er syk! Ulla er syk! Ulla er syk! Hallo! Hallo! Hva som foregår her? Det var noen her som sa at du ikke ville komme i dag. Fredrik sa at du hadde blitt syk. Men jeg sa at du ville komme. Syk? Er det noen av dere som husker hva vi ikke rakk på i går? Jeg drev ut trollet mitt selv i går kveld. Jeg vet hva du gjorde i går kveld. Fremdeles ikke lyst på drops? Eller kanskje vi skulle la rektor prøve inn? Men jeg har glemt av trollet mitt hjem.
Ja, men lykketrollet, det symboliserer jo bare det som inni oss. Og hvis vi ikke blir ferdig I dag, så kan vi jo kanskje bare ta resten på mandag. Hæ? Vi gjør det med frøken Hjort, da. Du drar jo! Det skal nemlig bli to uker til. Ja! Benedikte, kan du komme opp og hjelpe Fredrik litt? Jeg tror ikke han klarer det helt alene. Du må vandre I ditt indre landskap, Fredrik. Og leit. Vend hver en stein. Det kan være hva som helst. Du vet ikke hva det for du står ansikt til ansikt med frykten, med fortida. Tror du det noe galt med Fredrik? Jeg tror ikke at han puster. Fredrik? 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 Det var ikke meg! Jeg gjorde ingenting! Det var ikke meg! Du må ikke få ikke helsesøster. Poenget at det gikk jo bra. Du, han derimot prøvde å forgifte meg med drops. Det metodene dine vi snakker om, frøken Besleberg. Du, ikke lat som ingenting. Det dette at jeg ikke villig til å tilbake under med dine felter inn. Nå får du bare nok. Ser du ikke at gutten har et skatt? Bare gi meg et øyeblikk. Jeg vet at jeg har en dropp sånn en eller plassen. Du anklager, men har ingen beviser. Fredrik, derimot, har alltid vært en eksemplarisk elev. Det du gjorde var totalt uakseptabelt. Så skal jeg liksom mens han... Du, unnskyld meg, hvordan moral dere her på skolen? Det var nok. Nå skal vi tilbake til de gamle tilstander, og det skal jeg personlig sørge for. Du kan ikke lenger være vikarlærerinne hos oss, frøken Besleberg. Sant å si, vær skeptisk til, ja, fra første øyeblikk. Det kommer sjelden noe godt ut av å eksperimentere, sånn som hun gjorde. Men nå har jeg snakket med frøken Hjort. Og hun kommer tilbake. På mandag. Vi må selvfølgelig gjøre de nødvendige tilpasninger da. Kom igjen! Åtsei! Åtsei! Men, du får I hvert fall levert oppgaven din. Og frøken Hjort har sagt at hun ser frem til å lese den. Så.